Og velkommen til vår YouTube-kanal, Hooked Media. I dag har jeg med meg søstrene mine, Eva og Millie. I dag skal vi feire at de forskjellige videoene våre har fått over 2000 visninger med å åpne disse kinderegene her. Så, la videoen starte! Ok, skal vi åpne den? Skal vi åpne? Ja! Så da gir vi bare to kinderegg til hver. Her, Millie. Vent litt, vi har ikke begynt å åpne enda. Ok, skal Ebbe begynne å åpne sitt først da? Ja, men er det jo min? Ja, du skal få åpne etterpå, det går bra. Ja, men pappa sa at jeg skulle åpne. Greit, begynn du også da. Tusen takk. Tusen takk. Hva skal... Nå får du åpne den da, vise hva du fikk. Du kan vente litt oppmerksom, så kan du se hva du fikk først. Å, må du bygge? Oi, hva er det for noe da? Det ser ut som en Minions med solbriller. Sett den i samme da. Sånn, ja. Skal den stå på den der? Ja. Sett den på da, og så kan du vise den til kamera. Jeg har lyst til å åpne noe. Bare vent litt. Så den Evelyn, Eve, fikk altså en som ser ut som en sånn da. En minion. Og da går det an å få alle disse ulike minionene. Ok. Millie, skal du åpne den da, Millie? Ja. Så vi legger sjokoladen her borte. Sjokolade. Et fjell. Et fjell. Bare åpne meg, du. Du må klare ikke. Skal hjelpe deg? Ja, nå. Bra. Ben. Bra. Hva tror du er inne der da? Jeg tror det er sånn som Evelyn har. En sånn som Evelyn har? Ja. Åpne og se da. Nå må jeg bare gjøre. Bra. Ja, så vi bare legger. Så vi legger sjokoladen her borte. Hei. Tusen takk. Bare skal hjelpe deg. Bra. Og så kan du bygge den da. Oi, det ligner litt på noe som du har fått litt før. Hva er det der? En til, og en til, og en til. Bra, sett på deg, og så kan du vise det til kamera. Det ser litt ut som en... Hva det ser ut som? En... Flymotorsykkel. En flymotorsykkel? Ja. Skal jeg hjelpe deg å sende på? Ja. Takk. Ja, takk. Det skal være sånn. Her skal det være. Skal du vise til kamera? Det kan være så mange forskjellige. Det kan være så mange forskjellige. Sånn her. Så hvis den er sånn. Skal han fly inn til kamera? Nå kan dere to sitte sammen, ikke sant, Millie? Nå kan dere sitte sammen, Millie. Så, og så er det min tur da. Så vi ser hva jeg får. Så må vi åpne den om vi er smart. Ja, du må ha litt tilmodighet. Men Arne, nå når jeg skal åpne den, da må jeg begynne på den. Nei, da skal jeg begynne. Oi, den var gul! Skal vi se hva som er inne her da? Klistermerke også.
får se. Ska jag få köpa den, den där? Så. Kolla spikman där. Det är... Så ska det verkligen klistra mycket. Fram till... Här borta är det. Där. Detta klistermärke ska väl vara fram på där. Ska vi se. Den här ser jag. Sånn. Hva gjør man med den her da? Man... Nå vil jeg sitte litt på bordet. Det var en sånn her. Vet du hva den bruker stille? Nei, ikke jeg heller. Ok, skal vi se den frem med det andre da? Ok, og så revner vi sin tur igjen. Jo. Jeg skjønner hva hun fikk. Skjønner du hva hun fikk? Skal du se til kamera da? Åh, Millie som tror det er en motorsykkel som ligner på hennes. Enda er min igjen! Men sånne der har jeg også. Sånne er du også, ja? Ja. Kult. Natt. Skal du vise den til kamera? Men ikke den der jeg har gjett. Den har ikke du, nei. Øykene går an å ta inn og ut, ser du. Kult! Vis til kamera. Bra! Og så er det din tur, Millie. Ja, du sa du kanskje kunne få begge mine igjen, ja. Nå må du slutte, min bæsje! Nei, du! Vanskelig å åpne den. Enda mer sjokolade. Er det sjokolade i alle, da? Ja! Men jeg har sett en ny type. En ny type? Kult! Skal jeg hjelpe deg å åpne den? Nei, da. Oi! Nei! Åpne. Hei. Oi, fikk du også en oransje? Ja. Er det for mange? Hvor mange oransje er det da? Det var litt rart. Hei, Eva. Skal vi legge den her med de andre sjokoladene? Ja. Men da kan vi... Jeg kan åpne den. Hun kan prøve. Så jeg prøver. Ja. Rett. Sånn. Jeg skal se først, ok? Skal jeg raske litt av litt av det. Ja, men Ebbe, da må du ikke vise det til. Hva er det for noe, da? Så ut som en superhelt. Ja, så! Du-du-du! En superhelt! Så kan sykle på denne flyvesyklingen. Det var kul. Og så er jeg dette her. Det, så jeg får se. Ser som... Hei, denne skulle jo stå deg. Altså, du-du-du-du! Ville sånn. Hei, du var du nå. Ser du navn? Ja. Du-du-du-du! Skal du vise til kamera? Du fikk bare sånne ting som kunne fly, du, Mille, sant? Ok. Så er det så mange forskjellige. Så legger vi bort. Og hittil, nå er det ett egg igjen, og det er mitt. Og vi har så masse sjokolade! Det blir godt etterpå, ikke sant? Men da må jeg da få litt, og det er den, og det. Superhelten skulle stå for deg, tror jeg. Ok, skal jeg begynne da? Alt som er
Sånn, jeg bare klikker den. Ja, klikker den du. Bra. Jeg går og fikser noe der. Hva er oppi her nå, tro? Nå, ja. Du prøver, ja. Hatt. Så jeg prøver. Hva er det her for deg? Litt, ja. Og oppi her er det... Jeg tror det er sånn samme som du fikk, jeg. Det er det. Skal vi se. Kanskje hva skal den her oppå? Her kanskje? Nei. Ja, men jeg var superhelten din. Her ser du den. Ja, du var superhelten min. Her ser du den, hvordan den ser ut. Det er... Som den kan sitte på. Tada! Nå kan vi etter sjokoladen! Nei, vent litt. Nå har vi så masse sjokolade. Og så mange forskjellige figurer. Vi har denne. Vi har denne. Vi har denne. Vi har, bare vent litt, denne, vi har denne, vi har, og vi har denne her. Jeg visste den. Visste du den? Nei, jeg bare gjør jo sånn. Å ja, ja. Den. Så, takk for at dere så videoen. Husk å abonner hvis dere ikke har gjort det. Og legg gjerne igjen en like. Tusen takk! Ha det bra!